to really close. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Hei sammen alle sammen, og velkommen til en splitter ny video her på min kanal. I dag så tenkte jeg skulle gjøre en shoutout til en som heter kanal som heter Panda Gamer, og da skal jeg sjekke hva han har på kanalen sin. For jeg ser her i hvert fall at han har en del challenge-videoer, og en del livestreams, og en del Minecraft-videoer. På en rant-video. Så ja, han har for øyeblikket 92 subs. Og så ja, som dere ser da, så abonnerer jeg også på han. Og så, ja. Her kommer til å legge linken til kanalen min i beskrivelsen. Så ja, håper dere liker kanalen, så gjerne abonner på den. Som dere ser, så, som jeg sa i sted, så abonnerer jeg også på den. Så ja, så dere må bare abonner på den. Det setter en veldig stor pris på. Så... Ja, så snakkes vi en helt annen video eller livestream om ikke alt for lenge. Takk for at dere så på denne videoen. Så snakkes vi en helt annen video om ikke alt for lenge. Eller livestream da. Ha det godt, folkens. Arbelengs og nødt.